Sør-Afrika er et av mange land hvor Bama kjøper frukt, blant annet druer, sitrus, epler og pærer. Etter at de økonomiske sanksjonene mot Sør-Afrika ble opphevet på begynnelsen av 90-tallet, har landet hatt en kraftig økonomisk vekst, og eksport av landbruksprodukter har bidratt til denne veksten. Samtidig har forskjellen mellom fattige og rike blitt større. Landarbeiderne er blant dem som lever i fattigdom. Lave lønninger, dårlige levevilkår, alkoholisme og sosiale problemer er blant de store utfordringene. Hvis man virkelig skal gjøre noe med problemene i Sør-Afrika, så nytter det ikke bare å følge lover og regler. Da må man ta et skritt lenger. Collers Fruit er en av Bamas leverandører som har tatt mange steg for å bedre livssituasjonen for sine ansatte. Det første vi gjorde i Sør-Afrika, det var å sette oss ned sammen med leverandøren, lytte til de problemstillingene leverandøren dro opp, og ble enige om hva som kunne være en mulig løsning. Vi forklarte til dem at vi ville gjøre en forskjell for arbeidere, kolleger på våre farmer og i våre pakkehuser. Mange av landarbeiderne jobber og bor på farmen hele livet, i boliger som farmeierne tilbyr. Barna vokser opp her, og de eldre fortsetter å bo på farmen etter at de har gått av med pensjon. The social challenges is quite tremendous in the sense that people find themselves almost in a hole, a place where it's very difficult to get out of. You find that people don't see a future for themselves. They don't feel confident. They don't see a way forward. I discovered that the families were dysfunctional. So I focused on the families to see why are they dysfunctional. And I discovered it was the alcohol abuse. That was my main problem. Over 60% av arbeiderne slet med alkoholmisbruk, og i mange familier var vold og overgrep et alvorlig problem. Barna i disse arbeiderfamiliene var understimulerte og hadde få muligheter for utdanning og utvikling. The parents did not give any attention to their children. They did not take care of the children. Det er et stort og udekket behov for oppmerksomhet overfor den enkelte person, den enkelte familie og samspill i familien. Når ikke dette fungerer, så fungerer det heller ikke på arbeidsplassen. For å bidra til endring utviklet Bama og Collers et helhetlig program med fokus på sosial utvikling, utdannelse og helse. På farmen er det opprettet en obligatorisk barnehage, hvor de minste barna blir aktivisert og stimulert gjennom lek og læring. Skolebarna har nå et tilbud om en skolefritidsordning. Hver dag blir det servert et varmt måltid, og det er ansatt lærere som gir ekstra undervisning og leksehjelp i grupper. En as jeg meg fra, vei alle fendag nog rustig da. Og på slutten av dagen er det sport og uteaktiviteter. På farmen er det også etablert en klinikk som tilbyr helsetjenester og familierådgivning. De eldre møtes på klinikken en gang i uken for helseundersøkelse og sosialt samvær. Programmet har hatt fokus på å bygge opp relasjoner i familiene og lære foreldrene hvordan være gode foreldre. In the beginning, they didn't interact with the children. They didn't talk to the children, they didn't touch the children. But now, after 5 years, I can see that the parents are blooming into parenthood. When we started, our children went to school and they were behind. Because they had very little stimulation or education or help prior to going to school. This program has changed that around. Our children are now ready when they go to school. When they get to the class, they are amongst the best. Et av suksesskriteriene har vært å invitere til dialog, lytte og involvere alle parter. Ja, det viktige er at vi involverer de som er del av en operasjon på en farm. Det gjelder ledelse, det gjelder de ansatte, det gjelder fagforening, og også familiene til de ansatte. Bama gave us two things. One is experience of how to go about, how to approach people,
how to talk to people, how to listen to people. Secondly, Obama gave us money to develop these programs because it was costly. And without them, we wouldn't have had anything today. Både Colors og Obama er opptatt av at samfunnsansvar ikke handler om veldedighet. When we look at our farms and our backhouses, our biggest single cost by far is our cost for blue-collar workers. But it's also the biggest opportunity and the biggest investment we can make. Forskjellen mellom bistand og det prosjektet her, det er at vi knytter alt opp mot den operative forretningsmessige driften. Og den hjelpen vi bidrar med til enkeltpersoner, den får direkte effekt på bunnlinjen for leverandøren vår. Og vi får effekten i form av kvalitet på produktene hjem til Norge.